Plasser føttene ca. en fotlengde ut fra veggen. Plasser armene langs siden av veggen for balanse. Gå rolig ned og opp igjen. For å gjøre øvelsen mer utfordrende kan du ta hendene fremover og gå enda lenger ned. Plasser hælene i gulvet og press hofta rett opp mot taket. For å gjøre det litt mer utfordrende kan du gå et par skritt frem og tilbake på hælene før du senker ned igjen. Plasser hendene og knærne slik at du står i en god og stabil stilling. Ta den ene armen og motsatt bein og strekk de rolig og kontrollert helt ut. Før de tilbake igjen og gjenta på motsatt side. Stå i en fin stilling som gjør at du får best mulig balanse, og gjerne støtt deg inn til veggen. Liten knekk i knærne, og press armene rett ut til siden til skulderhøyde. Øvelsen kan gjøres vanskeligere hvis du legger til vekter. Plasser armene dine på en sofakant eller et bord, eventuelt inntil veggen, og senk deg ned så langt du kommer. Øvelsen blir tyngre jo lengre bak du går med beina, og lengre ned med brystet du går mot hendene. Plasser albuene rett under skuldrene og knærne i avstand fra albuene slik at du klarer å stå i flere sekunder. Jo lengre avstand du har mellom albuene og knærne, jo tyngre blir øvelsen.